Bra Tösse, kom igen, upp, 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 upp. Dra den over det, over det, over det Tösse. Bruk andra foten under rumpan. Grep i knärna, begynn att passera. Insidan av knärna. Okej, ta tillbaka i garden igen. Där ja! Upp, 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 upp! Kom igen! Kom på position! Dette grep hans, er det greier du å bryte, Sven Inge? Bruk begge hendene dine på hånden hans, og slipp opp høyre hånden din. Slipp opp høyre hånden din, Tøsse, så bryter du grep hans. Jonas! Jobb du godt opp der, klem knærne dine sammen. Rammen på tasten! Ja, under en halvbjørn, så løfter du hånden av høyre oppfølgingen. Enda ned, bro, bro, bro! Ja, du har full kontroll. Ja, fortsett ned, så nedover, så nedover! Trist nedover. Pass på! Ja, det bra, Sven Inge, sånn ja! Pass på, ikke rand på ryggen! Ja, stå ryggen av Sven Inge, han ligger på siden! Nesten fort man fra! Har du noe problem i det? Så bro andre veien nå, så får du han på ryggen! Du kan begynne å trekke ut armen, og så får du over høyrefoten din også, over hodet. Ja, fortsett opp, fortsett opp, fortsett opp, fortsett opp, fortsett opp, fortsett opp! Trekk! Bra, dra gjennom foten din, dra gjennom foten din, fortsett opp, fortsett opp, fortsett opp! Bra! Passer, passer, det mye bedre enn garden hans! Fin, Sven Inge, fin kontroll. Yes, bra! Opp igjen, opp, opp! Bra! Du dominerer kampen, bare fortsatt så. Ikke langt stiv armen der. Her om da! Yes! Lykke, lykke, lykke! Bra! Fortsett, fortsett! Der ja! Går ut armen og har tak i beina henne, så skubber du den ned. Kommer du på topp? På et albun, og så passerer du med en gang. Sånn, ok. Yes! Topp, topp, topp! Topp, blant. Ja, ja! Topp, topp! Han traff sekken der. Bra, Sven Inge. Tryck tillbaka, du måste hålla ner. Nej, jag ska inte fortsätta.
Når tida gikk ut, da det 1 minutter. Og hvis ingen blir så pissa, så jeg som bestemmer hvem som vinner. Ja. Nå kaster du. Det greit. Når du skal hive det kastet der, da må du ha tak nede på armene. Så misjonforsøk viktig. Og vi har spillingen. Prøv på dere. Du har 1 minutt igjen. Er du klar? Ja. Du kan ikke gi opp. Du hadde den nesten. Det initiativet som teller nå. Kom igjen, Svenningen. Prøv! Bare prøv! Helt på! Du leder allerede. Du har ingenting å ta her. Ja, ja, ja. Bra, Svenningen. Flott! Fint! Passer, passer, passer! Pass på her allerede! Han har ingenting. Bare jobb ut. Ta venstre foten forbi hodet ditt, Svenningen. Spekk han ut og ta ned på knærne. Du har det fint her. Han har ingenting. Prøv å ta tak i hans høyre kne, så kjører du beina. Yes, jeg tar den bak meg nå. Gå! Gå, gå! Jeg får knærne. Yes, opp, knærne, knærne. Ja. Fortsett, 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 fortsett. Bra, Svenningen. Kom igjen, jobb. Ikke la passere det. Ja, bra jobb. Yes, jævlig bra. Kom igjen, Svenningen. Ja, han er flott, Svenningen. En gang til, en gang til. Bra, nydelig. Ta en gang. Ja, nydelig. Opp på knærne, opp på knærne. Bra, du har den ut. Der, ja. Opp på toppen. Ja. Bra, Svenningen. Yes, vinner på dommeravgjørelse.